God morgen. Klokka er 6:30, og jeg skal straks på jobb. Jeg skal bare ta meg litt frokost først. Så jeg tenkte jeg skulle ta litt frokostblanding, for det går kjapt og greit å lage. Så blir det gøtt, for å si det sånn. Gro. Sov vi godt? Ja. Yes, du har sovet i cirka 3 kvarter. Skal vi... Seriøst? Ja. Jeg har bare filmet deg et par ganger. Du snorka skikkelig også på et Facebook-punkt. Du kan sove litt til hvis du ville, da. Det var jo egentlig ikke meningen at jeg skulle sove det hele tatt, da. Men, Nei, nei, men er du trøtt, så er du trøtt. God morgen! Guro. Hello! Jeg har søvig. Ja, og det har dere sett. Og før noen kommer etter meg og sier at du er slem som filmer søstra di som sover. Vi har gjort det mange ganger. Ja. Er det farlig å filme meg som sover? Nei, og når Guro sovner når hun kommer på besøk til meg, hevnen er søt, folkens. Og hun snakker den skikkelig, og jeg fikk dessverre ikke vlogget, for hun begynte skikkelig å snorke. Og jeg fikk med noe av det på Instagram, men jeg fikk ikke det med i vloggen da, men hun var jo så søt der og lå og sov. Og så ser du også det, for det første, Guro snorker når hun sover veldig tungt. Og i førsten, så det første klippet jeg filmet, så du liksom da sov, da hadde du antageligvis nettopp sovnet. Og så åpner munnen seg, da sover hun enda litt tyngre. Og så snorker hun, da har hun sovnet ordentlig godt. Ja, Petter bruker aldri ordet snorking. Nei, hva sier han? Han sier, Guro, i dag bråka du litt når du sov. Jeg bare, Hyggelig. Ja. Jeg er veldig spent på å smake på dette greiene, altså. What? Jeg er veldig spent på å smake på dette greiene, sier jeg. Ja, men du er jo veldig glad i kål, da, som du har tatt fram. Nei. Skal vi lage salaten uten salaten? Yes! Når man først skal lage kålsalat, så trenger man da ikke å ha med kål. Nei. For det er noen sånne stilker inni her, så jeg må liksom gå gjennom og så rive av det. Skal jeg gjøre det off-camera, kanskje? Ja, for det står vel hvor mye kål du skal ha. 180 gram. Det er 150, ja, slutt der. Det går bra. Det går. Du kan ikke putte den i den svære greia, for da får vi ikke filmet det. Har vi posen så lenge, da? Ja, fordi at da må vi ha kamera så høyt opp, og så får vi ikke med noen ting. Ja. Da kan vi gjøre faen. Og så trenger vi litt... Tomatoes! Nå tok jo jeg av... Salt. Telefon. Nei, ikke telefon, men kamera av stativet. Croutons. Men det får ikke jeg. Jeg får ikke gjort det. Jeg kan ikke vlogge og alt på en gang. Du har jo alltid de beste uttrykkene når du holder på sånn her. Dette er et sånt uttrykk, blandet uttrykk at klinte fingre, og det er sitronsaft oppi her, og jeg har småsår på hendene, altså ev. Ok. For det var ikke så godt. Her er lunsjen i dag. Dette er en massert kål-cæsar-salat fra boka da til Naomi Smart. Den var veldig, veldig god. Og igjen, helt plantebasert og vegansk. Så den her skal jeg lage flere ganger, for den var veldig, veldig god. Vi tok oss en liten kjøretur og hørte på musikk. Japp. For det er sånn vi gjør innimellom.
De også driver og følger med på Instagram, for Luke Perry er død. Ja, og det var veldig trist. Jeg og Pia husker han veldig godt, for vi følte veldig med på Beverly Hills 9-1-2 og... 90210? Ja, jeg tror det var det. Lærte oss aldri de nummerne, men... Nei, men det var, nei, så det var veldig trist å lese. Han er liksom første menneske jeg husker å ha et sånn... Skikkelig crush på, ja. Ja, fordi at Aladdin var jo første. Ja, vi sier det fordi vi var begge to litt småforelska i Aladdin. Nei, så det var veldig trist å lese det, da. Men over til noe som ikke var fullt, det var dumt å begynne å snakke om det nå, for ja. Vi skulle jo egentlig gratulere noen med dagen. Det skulle vi. Så vi skifter nå stemning i vloggen. Ingeborg har bursdag i morgen. Hun blir 15 år. Gratulerer så mye med dagen. Gratulerer med dagen. Boop, boop! Fant et par ting på tilbud i dag. En lettsalta svineknoke. Så den skal vi lage lapskaus på. Den kostet 28 kroner. Og blir veldig fin størrelse til meg og Petter med lapskaus i flere dager. Fordi det er nesten en kilo. Så det her blir god lapskaus. Og så fant jeg også til 60 kroner en solvinge rå kylling som vi skal helsteke. Og så kanskje vi lager kyllingsuppe av noe, og så noe mer av noe annet. Jeg vet ikke helt hva det blir. Men veldig bra i hvert fall. Så for ca. 100-lappen så fikk jeg da mat til mange måltider. Jeg er ikke vant til å ha sånn vaskemaskin som snakker til meg, og i stad, skal vi se, jeg satte på vask tidligere i dag, og så satte jeg bare på vanlige programmet, og så når det var 6 minutter igjen, så begynte den å pipe sånn rart som ikke jeg hadde hørt før, og når jeg og Guru kom inn der, så kom det bare på den raden her, så stod det bare, ikke vann, sjekk tilkobling, og jeg og Guru sjekket tilkobling, og det var ikke noe gærent, og så satte jeg på en sånn hurtig vask, den nummer 4 her, og da gikk det helt fint, så jeg vet ikke helt hva det var som gjorde at vaskemaskinen tvilte på at han hadde vann. Men jeg fikk i hvert fall vaske klærne, så nå må jeg ta vaska da. Det har jeg jo ikke gjort. Her er lunsjen til Petter i morgen. Knekkebrød med fårepølse, det var jo veldig godt, så da får han det samme i morgen. Også apelsinjuice, resten av gullfiskkjeksen som han hadde hjem fra i dag. Litt blåbær og litt bjørnebær. Og denne waferkjeksen. Som heller ikke ble spist, så da bare sender jeg det på nytt. Da sier jeg god natt og sov godt. Vi ses i morgen. I morgen så skal vi være med mamma og se på en sofa. For hun har lyst til å kjøpe seg en ny sofa, så hun skal til Vestby og se på en sofa hun hadde funnet på nettet der. Så Guru kommer hit rett etter jobben. Men jeg tenkte jeg skulle gå og legge meg, klokka har blitt 10:15 allerede, og jeg er faktisk skikkelig trøtt. Så jeg tenkte jeg skulle benytte sjansen nå som jeg faktisk er trøtt tidlig til å gå og legge meg. Så vi ses i morgen, tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Da er det på tide å si natta og redigere vloggen. Vakta mi ble litt forandret på i morgen. Jeg skulle egentlig jobbe fra 11, men skal i stedet jobbe fra 7. Så da skal jeg litt tidligere opp, så da prøver jeg å komme meg i seng til en... fornuftig tid. Klokka er allerede 10:30, så veldig fornuftig blir den kanskje ikke. Men det gjør ingenting. Nå skal jeg i hvert fall redigere ferdig, og så får vi... jeg vet ikke hva vi får. Vi får ingenting. Så skal jeg gå og legge meg. Så tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.